Kapittel 10 i læreboka omtaler kompleks effekt. Vi skal starte med å se på øyeblikksverdien til effekt, eller såkalt instant effekt. Hvis vi tenker oss her at vi har en last med en port, den lasten kan bestå av en motstand R, en induktans L eller en kapasitans C, eller en kombinasjon av flere. Den mottar en strøm I inn på porten, og den har en spenning over porten, og strømmen går inn på plusspolen for å ivareta passiv fortrengskonversjon, som impliserer at en passiv last alltid mottar effekt. Denne strømmen den har en amplitude, og den har en vinkelfrekvens, omega. Vi kan plotte den sånn, for et eksempel, med en amplitude 1 og en viss vinkelfrekvens. Vi har justert tida t lik 0, sånn at teta for strømmen er lik 0. Altså vi bruker den som referanse. Viseren, den er jo vanligvis amplituden IM ganger I oppe de J-teta, eller ikke vanligvis, den er det. Det skrives vanligvis på den formen, men man kan også skrive på den formen her. IM, og så en vinkel, og så teta. Og her er jo teta lik 0. Dersom vi tenker oss her at vi har en impedans ZL i den lasten, den har en absolutt verdi, og så har den vinkelen, eller fasen, teta. Da vil, så lenge I er referansen, så vil spenningen V også få denne fasen teta. Vi kan skrive spenningen i tidsdomenet. Da vil den være amplituden Vm ganger kosinus, samme frekvensen, omega t, pluss denne fasen teta. Vi ser denne plotta. Den har en amplitude her, som er avhengig av amplituden på strømmen, og som er også avhengig av absoluttverdien av impedansen. Det er jo de to i Ohms lov som multipliseres, sånn at det blir en amplitude her. Så ser vi at den tettan som ligger i impedansen, den gir her en faseforskjell. Sånn er litt forskjøvet i fase i forhold til strømmen. Hvis vi nå skal gå over på effekt, så kan vi vet vi at effekten P det er like V ganger I, og siden V er en instant spenning, og strømmen I er en instant strøm, så får vi en instant effekt, eller øyeblikksverdien av effekt. Den ser sånn ut. Dette er uttrykket. Før vi rydder mer opp i det, så kan vi plotte det. Og vi ser her at vi har noe som fluktuerer, ikke rundt null, men den er litt over nullaksen, eller x-aksen. Så den har en snittverdi som er positiv her, og så går den fluktuerende rundt der, med en frekvens som tilsynelatende er dobbelt så høy som frekvensen til strømmen og spenningen. Vi skal se det matematisk. Vi rydder opp så vi får det der, og så må vi slå opp i læreboka at kosinus til omega t pluss teta ganger kosinus til omega t, det er samme som en halv kosinus til differansen pluss en halv ganger
kosinus til summen av det som står inne i parentesen på de to kosinusfunksjonene. Da får vi uttrykket her. Så kan vi gange inn Vm, gange Im delt på 2. Og så har vi et uttrykk her. Se litt mer på. Det første leddet der, det kalles for aktiv effekt. P er lik Vm gange Im delt på 2 gange kosinus til teta. Det er en konstant. Det er ikke tidsavhengig, men det er en konstant, og det er snittet av effekten. Så det kalles også snitteffekt, men det kan kalles aktiv effekt. Og da ser vi at det varierende røde signalet, det går symmetrisk over og under den snittverdien bortover der. Så har vi også noe som kalles reaktiv effekt. Det er Q, og det er samme Vm gange Im delt på 2, men nå er det gange sinus til teta. Så kan vi kombinere de der, og da får vi denne komplekse effekten. S er lik P pluss JQ. Og tar vi absoluttverdien av den, så får vi noe som kalles for tilsynelatende effekt. Og den er rot av P i andre pluss Q i andre. Og hvis vi putter inn det uttrykket vi har for aktiv effekt, P, og reaktiv effekt, Q, i det uttrykket der, så får vi det her. Og da ser vi at tilsynelatende effekten, absoluttverdien av S, den er lik Vm gange Im delt på 2. Og det kjenner vi igjen her, som det som står foran her, og det som står foran her. Men siden vi har allerede har en definisjon på hele, for det hele er en konstant, så vi kaller det for P, så kan vi putte inn en P her. Men vi ser at denne tilsynelatende effekten S, den går inn her. Så den kan vi putte inn der. Så her får vi et uttrykk for instant effekt. P er lik stor P, som er aktiv effekt, pluss tilsynelatende effekt ganger kosinus til 2 omega t. Så vi har altså, for å oppsummere litt, her har vi P. Det er nivået her som er konstant uavhengig av tida, som gjør at varmeovnen blir varm, som gjør at motoren går rundt. Og så har vi noe som tuller seg her og går rundt her, over og under. Og avstanden opp der, amplituden ifra snitteffekten opp der, og symmetrisk ned dit, det er tilsynelatende effekt S, absoluttverdien av S. Så nå har vi bygd opp litt av det her teorien rundt kompleks effekt, som består av aktiv og reaktiv effekt. Og her ser vi et viser diagram, der vi viser at S er lik P. P er det reell aksen her, og så har vi imaginær aksen her. Og vi ser at her er Q går nedover, så den er negativ, så vi har P pluss JQ som er negativ dit. Og da får vi S dit, og lengden på den, det er absoluttverdien av S, tilsynelatende effekt, og så har vi teta her. Og vi ser at hvis den teta er 0, så er S lik P. Hvis teta er 90 grader, så er S lik Q. Da er P lik 0. Så vi kan oppsummere med at aktiv effekt, P, det er den som gjør jobben. Det er den som vi har nytteverdi av. Reaktiv effekt, Q, den vandrer fram og tilbake mellom kondensator, spole og kilde. Så har vi kompleks effekt, som er P pluss JQ, altså S er lik P pluss JQ.
tilsynelatende effekt, absoluttverdien av S, den er rot av P i andre pluss Q i andre, altså lengden på S. Så har vi noe som kalles for effektfaktoren. Det kalles for PF, altså power factor på engelsk, PF. Det er lik kosens til sett, og det interessante nå, det er hvis vi ser igjen bort på denne figuren, så husker dere at når den er null, så er hele S faktisk lik P, og hele S kan brukes for å varme opp huset, eller gjøre jobb i maskin, og kosinus til null, den er 1. Så det betyr at det største, beste her, effektfaktoren, det er når teta er lik 0, og det er kosinus til 0 er 1, altså PF er lik 1. I motsatt fall, den er 90 grader som jeg sa i stad, da er kosinus til 90 grader, det er 0. Det betyr at effektfaktoren er 0. Så det er, da er den kun en spole, eller en kapasitans inni der, og ingen motstand, ingenting resistiv som kan gjøre arbeid. Denne tettaen, det ser vi også er arcus tangens til Q delt på P. Da får vi den vinkelen der. Målenheter til dette er aktiv effekt P. Den måles i watt. Det kjenner vi jo igjen. Q, reaktiv effekt Q, den måles i volt ampere, reaktiv, altså R, VAR. Og kompleks effekt S måles i volt ampere. Og vi kan merke oss denne impedansen i lasten, ZL, den har en absolutt verdi, som vi sa i stad, og en fase teta. Og den samme tettaen som vi ser vi får hvis vi tar arcus tangens til Q delt på P. Så det er den samme fasen som går igjen i, som S har. Så kompleks effekt, den er styrt av denne fasen som ligger i lasten. Og I som går inn i den, her bruker vi som referanse, 0 grader, spenninga, den har tetta, samme som lasten.